Ja, da skal vi begynne på tilordningsproblemer. Det er da del C. Og i tilordningsproblem så går det da typisk at vi har en del oppdrag som skal utføres ved hjelp av et gitt mengde med hjelpemiddel. Vi skal altså tildele hjelpemidlene til ulike oppdrag. Og i det første eksempelet, da skal vi tilordne kystvaktskip til ulike zoner. Den norske kystvakten, den har 4 skip. Vi har nummerert dem fra 1 til 4. Og disse skipene der, de skal da overvåke 4 havområder. Jeg trodde det var en pekestokk her, men det ser ut som det er tomt. Så vi har altså hjelpemidlene, 4 kystfartøy, nummerert fra 1, 2, 3 til 4. Og så er det da 4 zoner som skal overvåkes. De har vi kalt for A, B, C og D da. Og skipene her, de er av litt forskjellig størrelse og har litt ulik utrustning for at de er beregnet på forskjellige typer oppdrag. Så det er da utarbeidet en sånn effektivitetsindeks for disse fartøyene her, avhengig av hvilken zone de skal overvåke, for at oppdragene er da litt forskjellige av ulike zoner. Så fartøy 1 har da en indeks på 80 når den opererer i zone A, 40 i zone B, 50 i zone C og 45 i zone D. Maksimalverdien på indeksen er 100. Tilsvarende for fartøy 2 er da 40, 70 og så videre her. Og grunnen til disse variable indeksene her er at oppdragene varierer litt, selvsagt. De skal jo overvåke ulovlig fiske, forurensning, militær overvåkning og så videre. Og de er utrustet ulikt, slik at de har da ulike effektivitetsindeks. Og så er det i tillegg klart at fartøy nummer 3 bare kan operere i zone A, C og D. Vi ser at indeksen i zone B er veldig lav her, så fartøy 3 kan altså bare operere i zone A, C og D. Så i dette eksempelet her, så er da fartøyene 1-4, det er hjelpemidlene. Hvert hjelpemiddel er udelelig og kan bare utføre ett oppdrag. Og oppdragene er altså da overvåkes av zonene A, B, C og D. Vi bruker lille n for antall hjelpemiddel. Det var fartøy 1, 2, 3 og 4, slik at mengden n her er nå 1, 2, 3, 4. Lille m er antall oppdrag, og store m er mengden av oppdrag. Vanligvis nummererer vi dem også 1, 2, 3, men i dette tilfellet så har vi kalt dem for A, B, C, D og E. Og C, J, K er da resultateffekten av å tildele hjelpemiddel J til oppdrag K. Det var disse effektivitetsindeksene som vi så. Og vi skal bruke en binærvariabel nå for å angi om hjelpemiddel J tildeles oppdrag K. Det vil si altså at om skip J 1-4 utfører overvåkninger i zone A, B, C, D. Så den binærvariabelen her er 1 hvis hjelpemiddel J utfører oppdrag K. En sånn 0-1-variabel. Og vi skal selvsagt maksimere den totale effektiviteten her. Og hvis binærvariabelen UJK er lik 1, så får vi da effektivitetsindeksen CJK selvsagt. For da betyr det at for eksempel skip 1 overvåker zone A, da får vi indeksen C1A, altså den, som da var 80 for eksempel. Så hvis U1A er lik 1, så får vi en effektivitetsindeks på 80 og så videre. Så dette her blir da den totale effektivitetsindeksen, og disse variablene her er da enten 0 eller 1. Så hvis et skip ikke opererer i en zone, så er det da 0. For eksempel hvis skip 1 opererer i zone A, så må de andre her selvsagt være 0, og tilsvarende da. Så dette blir den totale effektivitetsindeksen. Vi tar rett og slett binærvariabelen og ganger med effektivitetsindeksen for hvert enkelt skip i de ulike zonene. Og så kan altså et hjelpemiddel eller et skip her bare utføre maksimalt ett oppdrag. I løpet av perioden så kan den bare overvåke en zone. Den kan ikke være to
i to zoner samtidig. Så for eksempel skip 1, U1A, det vil skip 1 operere i zone A, pluss U1B, det vil skip 1 operere i zone B, U1C, det vil skip 1 operere i zone C, og U1D, det vil skip 1 operere i zone D. Og disse variablene her enten 0 eller 1, og den kan maksimalt operere i en zone, det betyr altså at det maksimalt en av disse variablene som kan være lik en av de andre er nødt til å være 0. Hvis alle er 0, så betyr det at et skip ikke er i drift i hele tatt. Så et skip kan maksimalt betjene en zone i løpet av den perioden, den kan ikke være to steder samtidig. Og så er det slik at hver zone må overvåkes. Zone A må enten bli betjent av skip 1, skip 2, skip 3 eller skip 4. Så det var minst ett skip i zona her. Og det samme for zone B, selvsagt. Enten skip 1, 2, 3 eller 4 må betjene zone B. Så hver zone må bli betjent. Da må det være minst en binærvariabel her som dekker zonen. Og så var det da at skip 3 kunne bare operere i zone A, C og D. Og det betyr at den i zone B må være lik 0. U3B er nødt til å være lik 0. Vi kan ikke bruke skip 3 til å overvåke zone B. Så det blir da den betingelsen her. At skip 3 kan bare operere i zone A, C og D. Følgelig så kan den ikke operere i zone B, og da må den settes lik 0. Ja, da skal vi ta regnearket vårt her. Og jeg tror faktisk vi skal gjøre det så enkelt at vi kopierer dataen vår. Ta rett og slett og lage regnearket. Kopieres av dataen her. Ctrl-C. Så går vi inn i regnearket og lim inn. Her. Her har vi da effektivitetsindeksene for de ulike fartøyene i de ulike zonene. Og det vi tar og gjør nå, det rett og slett bare å kopiere den, altså lime den inn igjen her, og så i stedet for å si indeksene, så bruker vi nå tildelingen her. Slik at i disse cellene her skal vi nå ha disse UJK-variablene her. Så dette blir beslutningsvariablene. Her. Hvis vi åpner solver her, optimization, så ser vi at dette der skal nå være variablene. Men de skal være binære, så vi må legge dem til som en restriksjon. Gå på constraints og si at dette er da binærvariabler. Sånn. Og så var det da kravet om at et fartøy maksimalt kan operere i en zone, slik at summen her var mindre like en. Da beregner vi den summen. Summerer vi dem der. Dette blir da hvor mange zoner er fartøy 1 opererer i. Og det er altså en restriksjon. Den kunne operere i maksimal en zone. Og hvis vi bare kopierer den her ned, så får vi tilsvarende for fartøy 2, 3 og 4, selvsagt. Dette er da sumtildeling, for å si det sånn, eller til. Ja. Eller sumsoner tildelt. Sånn. Og så beregner vi tilsvarende sum for hver zone. For zone A summerer vi hvor mange skip som dekker zone A. Antall skip i zona. Og
Det blir en restriksjon, for da skal det være minst ett skip i hver zone. Da legger vi inn det i solver. Først skipene her som konstant, at de kan maksimalt overvåke en zone i en periode. Så alle skjermer er mindre eller lik 1. Og så legger vi til at antall skip i en zone må være større eller lik 1, altså må være minst ett skip som overvåker zona. Og så hadde vi da siste restriksjon, at fartøy 3 kunne ikke betjene zone B, var det vel. Legger vi på den. Den der skal være lik 0. Sånn. Og da er det målfunksjonen igjen, nemlig totalindeksen. Totaleffektiviteten er da sumproduktet. Sumproduktet av disse indeksene der, multiplisert med disse binærvariablene. Og det blir da målfunksjonen vår. Så det er problemet vårt i et nøtteskall, så dette er vi da selve målfunksjonen som skal maksimeres. Og hvis vi nå prøver å kjøre solver her, så får vi da at fartøy 1 skal betjene zone A, fartøy 2 skal betjene zone B, fartøy 3 skal betjene zone D, og fartøy 4 skal betjene zone C. Da har vi fått ett skip i hver zone, og hvert skip betjener ikke mer enn en zone i perioden. Og totaleffektiviteten blir altså 205. 80 pluss 70 pluss 30 pluss 25. Så det er da problemet vårt løst i regneark. Dette her er altså et rimelig enkelt problem, og vi kan også se på det som et transportproblem. Vi skal transportere ett skip til hver av disse zonene der, for eksempel. Men i dette tilfellet så betrakter vi det altså som et tildelingsproblem. Her er hjelpemidlene, skip 1, 2, 3 og 4, som skal betjene kundene eller oppdragene A, B, C og D. Og da tildeler vi ett hjelpemiddel til hvert oppdrag. Det var den løsningen her. Nå var vi jo i den situasjonen at vi hadde nok hjelpemiddel. Vi hadde nå 4 fartøy som skulle betjene 4 zoner, slik at det gikk an å løse det. For at en sånn tildelingsmodell skal kunne løses, så må vi ha minst like mange hjelpemidler som vi har oppdrag. Altså antall hjelpemidler M her må være større enn oppdragene K. Eller oppdragene N da. Vi har N oppdrag. Hvis det motsatte tilfellet, da, altså at vi ikke har nok hjelpemiddel, da må vi modifisere modellen. Og det vi da gjør er å putte på en ny beslutningsvariabel, som jeg har kalt for YK, som er da 1 hvis oppdrag K ikke utføres. Og ellers er variabelen 0 da. Og det vi må gjøre da, det er å modifisere denne restriksjonen som sier at hvert oppdrag må tildeles minst ett hjelpemiddel. Så må vi modifisere og si at ellers må det være udekt. Og da putter vi på den variabelen her, YK. Dette her er jo da sumhjelpemiddel som blir tildelt oppdrag K her. Vi summerer alle hjelpemidlene J her. Så dette blir antall hjelpemiddel som skal betjene oppdraget K. Og hvis vi har for få, så blir det da 0 her. Og da må i så fall YK være lik 1, altså at oppdraget er udekt. Og da kan vi fortsatt ha den restriksjonen større eller lik 1 her. Når det er et maksimeringsproblem,
så hadde vi jo positive resultat av å tildele så er binærvariablen UJK-er. Slik at målfunksjonen vil jo gjøre at vi prøver å bruke så mange UJK som mulig for å få størst mulig resultat. Slik at målfunksjonen vil nå sikre at vi vil redusere, da kan du si, antall udekte oppdrag, for at det gir en mindre effektivitetsindeks i dette tilfellet her, og dermed så vil vi få færrest mulig av den udekte variabelen y her. Men hvis det er et minimeringsproblem, da vil jo optimale løsninger være å ha alt udekt, for da har vi null i målfunksjonen vår. Så det vi da må gjøre, det er å putte på en ekstra restriksjon som sier at summen av sånne udekte oppdrag må være mindre lik underkapasiteten vår. Og underkapasiteten vår blir jo da m minus n, altså m er antall oppdrag og n er antall hjelpemiddel. Så hvis den differensen her er positiv, så har vi underdekning. Men hvis den her differensen er negativ, så vil den her maksfunksjonen ta tallet 0, slik at da har vi ikke underdekning. Og da ser vi at summen av antall udekte oppdrag i så fall skal være mindre lik 0. Og så dette her er da en restriksjon som sørger for at vi da ikke har mer underdekning totalt sett enn det som er under kapasiteten vår, for å si det sånn. Og dette her er det vi gjorde i eksempel 4 når vi hadde restordra. Så dere kan betrakte den variabel YK her som rett og slett restordraen. Så putter vi på restordra for å dekke behovet. Og så ser vi at sum restordra må være mindre lik underkapasiteten vår. Så dette her er nøyaktig det vi gjorde i eksempel 5 medvar der vi hadde restordra. Så dette her var da eksempel 28. Forholdsvis enkelt eksempel da. Da skal vi ta og gå løs på neste problem. Som er eksempel 29. Det ligner litt grann, men det er et par viktige forskjeller her. I eksempel 29 så er det busselskapet City Tourist i London som da har kjøpt seg 6 nye toetasjes turbusser som de da skal bruke i drifta her. De driver 4 sizing-ruter i London sentrum. Disse rutene er kalt for A, B, C og D. Og de skal nå da fordele seg de 6 nye bussene på disse 4 rutene. Så hjelpemidlene her er da disse nye bussene, 6 nye bussene. Her har jeg listet opp hjelpemidlene. Og oppdragene er da disse her rutene som skal betjenes. Sightseeing-rute A, B, C og D. Legg merke til at vi har startet på 0 her nå, for vi kan jo la være å tildele nye busser til en rute. Og vi kan i det ekstremt tilfellet tildeler alle 6 bussene til en rute. Og da blir det selvsagt ingen busser igjen på de andre rutene. Det selskapet har gjort her nå, de har prøvd å estimere hvor stort daglig resultat vil øke på disse 4 ulike rutene hvis de får ekstra busser. Og selvsagt, hvis det blir ingen ekstra busser på en rute, så blir det selvsagt heller ikke noe ekstra resultat. Hvis det blir tildelt en ekstra buss på rute A, så vil daglig resultat øke med 350. For rute B så vil resultatet øke med 100. For rute C så vil det øke med 225. Og for rute D så vil da økningen med en sånn ekstra buss være 300. 2 busser på rute A vil gi et økning i daglig resultat på 450. 2 busser i rute B gir et resultat, økt resultat på 250 og så videre. Legg merke til at for rute A her så er det faktisk reduksjon på slutten. Vi får størst økning hvis rute A får 4 busser, da er daglig resultat økt med 525. Men hvis de får 5 busser, så synker faktisk resultatet, og det synker enda mer hvis de får 6 busser.
Og det tyder jo på at dette her er kort rute, slik at hvis de da får mange busser, så blir det rett og slett kaos. Det blir kø og forstoppelse her. Så rute A er tydeligvis en kort rute, slik at 6 nye busser vil bare lage ting verre. Og vi ser også at på rute C så er den fra 5 til 6 busser, er det ingen forskjell. Så den ekstra bussen der er jo null verd, for å si det sånn. Mens på de andre rutene så er det jo en jamn og trutt økning. Men økningen er typisk avtagende. Vi får størst utbytte, altså første bussene, og så synker det her. Så hvis vi for eksempel tildeler 3 busser til zone til rute A, så får vi en økt resultat på 500. Så tar vi de 3 siste på rute B, 450. Da er vi oppe i et totalt resultat på 950 som økning i daglig resultat. Så legg merke til her at vi kan ikke ta resultat og gange med mengden. Vi kan ikke si at resultatet er så og så mange kroner per buss. For det er noe unikt. Så vi kan altså ikke bruke mengde her som beslutningsvariabel. Som sagt, nå er det bussene som er hjelpemidlene, og hvert hjelpemiddel er udelelig og kan bare utføre ett oppdrag. Og oppdragene er altså å betjene de 4 rutene A, B, C og D. Men i forhold til i sted, eller hvis det kunne jo gjøre det, men vi hadde ikke noen kapasitet, men nå kan vi altså tildele mer enn en buss til hvert oppdrag. Så vi kan godt ha 2, 3 og så videre busser på samme oppdrag eller samme rute. Vi kan dessuten tildele 0 nye busser til en rute. Det betyr jo da i så fall at den ruta bare blir betjent av de gamle bussene som går der fra før. Igjen så bruker vi symbolene lille n for antall hjelpemiddel, store n for mengden av hjelpemiddel. Men store n begynner nå på 0. Legg merke til at store n starter på 0, 1, 2 og så videre, opp til 6 i vårt tilfelle da. Lille m var antall oppdrag, og store m er mengden av oppdrag. Vanligvis så nummererer vi dem 1, 2, 3, men i vårt tilfelle så brukte vi altså bokstavene A, B, C og D da, for oppdragene. Og C, J, K er da resultateffekten av å tildele hjelpemiddel J til oppdrag K. I vårt tilfelle så var det økning i daglig resultat ved å tildele J busser til sightseeing-rute K da. Det var resultateffekten vårt. Økningen i daglig resultat. Og igjen så da, bruker vi en sånn binær variabel for å angi tilordningen her, eller tildelingsvariabelen vår. UJK er lik 1 hvis hjelpemiddel J tildeles oppdrag K. Altså hvis hjelpemiddel J, bussen da, tildeles zone K i vårt tilfelle. Eller turistrute K, A, B, C og D og så videre. Og da er variabelene J går da fra 0 til lille n, altså fra 0 til 1, 2, 3 til 6. Slik at U0A, hvis den er 1, så betyr det at 0 nye busser tildeles zone A, eller rute A. Mens U3D, hvis den er lik 1, så betyr det at det tildeles 3 nye busser til rute D. Og som sagt, vi kan altså ikke bruke mengde som beslutningsvariabel. Det blir meningsløst i dette tilfellet her, for 2 busser dobler ikke resultatet i forhold til 1 buss, for eksempel. Så det er da variablene våre. Og igjen da, så skal vi maksimere det totale daglige resultatet i dette tilfellet, som da var CJK ganger binærvalen UJK. Og hvis vi tildeler 0 busser, så blir det selvsagt økningen 0. Så blir det 350 hvis U1A er lik 1. 100 hvis U1B er lik 1, og så videre. Og som vi nevnte, hvis U3A er lik 1, så får vi 500 fra rute A. Og hvis U3B er lik 1, så får vi 450 fra rute B. Altså 500 pluss 450, som er da 950.
Men dette her blir da målfunksjonen vår. Vi tar effektivitetsindeksen, eller i dette tilfellet økningen i daglig resultat, ganger med binærvariabelen. Men for eksempel hvis U6A er like 1, så betyr det at alle 6 bussene er tildelt rute A. Så det, igjen, det er ikke mengden som er variabelen vår, vi har en binærvariabel, og den binærvariabelen indikerer da indirekte hvilken mengde det snakker om. Så binærvariabelen er da her brukt. Vi har en variabel for hver ulik mengde, for å si sånn. Vi har en variabel for 0, vi har en variabel for 1, en variabel for 2, en variabel for 3, og så videre. Og så kommer da restriksjonen at vi kan selvsagt ikke tildele mer enn 6 nye busser totalt. Og det jeg har gjort her er å summere antallet oppdrag som et hjelpemiddel J utfører. Altså hvis vi nå tildeler 0 busser, summerer hvor mange zoner som får tildelt 0 busser. Her, U0A, U0B, U0C, U0D og så videre. Det ganger med 0, for det krever jo 0 busser. Så summeres da, når J er lik 1, hvor mange ruter er det som får tildelt 1 ny buss? U1A, U1B, U1C og U1D. Det blir da antall ruter som får 1 ny buss. Pluss hvor mange ruter som får 2 nye busser, og så videre. Ganger, summerer antall ruter med 2 nye busser, ganger med 2, og så videre. Og den summen her vil jo da være totalt antall busser som er tildelt, og det må være mindre eller lik 6. Så hvis for eksempel U6A er lik 1 her, så blir det jo 6 ganger 1, og da må alle andre variabler her være 0, med unntak av at vi da må tildele 0 busser til de andre rutene. Så U0B må være lik 1, U0C må være lik 1, og U0D må være lik 1, og så blir U6A lik 1, for da har vi brukt alle 6 bussene der, for eksempel. Men den summen som da nå summerer antall busser som blir tildelt, den må altså være mindre lik 6. Og så er det slik at for hver bussrute her, så må det nå enten tildeles 0 busser, 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. En av disse alternativene der er nødt til å velges. For legg merke til at 0-alternativet også er med. Slik at her er det ikke logisk mulig å ha mindre eller ikke 1. For vi kan ikke la være å tildele busser, og samtidig heller ikke tildele 0 busser. Så den summen der er nødt til å være like 1. For at alle mulige alternativene er inkludert, også null alternativer, for å si det sånn. Da skal vi ta og kikke på det regnearket her. Øverst her så er det altså tabellen over økningen i daglig resultat. Så har jeg bare kopiert den tabellen ned, sånn som vi gjorde i sted, og så fjernet dataen våre her, og så har jeg da sagt at solver skal få bestemme disse verdiene her, så dette blir da beslutningsvariablene våre. Så disse cellene der er altså variablene, og de er definert også til å være binærvariabler. Dette blir beslutningsvariablene våre. Og målfunksjonen var altså å maksimere totaleffekten. Og da tar vi rett og slett daglig resultatet og multipliserer med disse binærvariablene. Det var gjort der. Så i den cellen her, så har vi nå multiplisert CK, som er vi skal ha 29 vi nå. Den skal vi ha.
her. Vi har tatt altså alle indeksene, eller resultatforbedringene, og ganget med binærvariabelen. Dette blir den cellen her, som er målfunksjonen vår, altså cellen G22 i vårt tilfelle, da. Den angir nå målfunksjonen, tilsvarende ligning 29.1. Så G22 tilsvarer 29.1. Så kommer da betingelsen om at totalt antall busser må være mindre eller ikke kapasiteten. Og da har jeg for hver tildeling her summert antall tildelinger og ganger med mengden. Så på første linja så har jeg rett og slett bare summert disse verdiene her, ganger med 0. På neste linje er tilsvarende summert antall tildelinger av én buss, ganger med 1. Så antall tildelinger av to busser, ganger med 2. Så antall tildelinger av tre busser, ganger med 3. Her ser vi det ei tildeling av tre busser. Så det blir 1 ganger 3. Da får vi det tallet 3 der. Og så er det da summert alle disse her på slutten. Så det som er gjort i disse kolonnene her, er rett og slett den biten der, j ganger med disse her. Og så er det summert over alle j til slutt. Og det er da gjort her. Det blir da det siste summetegnet. Summerer vi disse j ulike summene her. Fra 0, 1, 2, 3 til 5 og 6. Og den summen skal altså være mindre lik 6. Og det er vel den restriksjonen som står her. Den summen skal være mindre lik B10, som var altså antallet 6 busser her. Så den restriksjonen der tilsvarer 29.2. Som da beregner hvor mange busser som totalt sett er blitt tildelt. Vi sier at det er tre ruter som har fått én buss tildelt. Det blir da totalt tre busser. Og så er det ei rute som har fått tildelt tre busser. Da blir også da tre busser. Totalt sett er da alle 6 bussene tildelt. Og siste restriksjon var jo at hver zone, eller hver bussrute, må få tildelt en buss. Og det er beregnet her. Her er det beregnet antall tildelinger. U0a, 1a, 2a, 3a, 4a, 5a og 6a. Det vil si altså totalt 7 alternativ her i lista opp. Og ett av dem er nødt til å være like igjen. Og det er da den restriksjonen her, som sier det at sum tildelinga her må være lik 1 for alle 4 rutene. Og det er da den betingelsen der. Så dette er 29.3. Så dette der, den restriksjonen der, den restriksjonen der er altså 29.3. Første restriksjon her. Så da kan dere merke dere at dette her tilsvarer restriksjon 29.3. Og dette kan dere jo gjerne skrive i regnearket. Prøv å notere med en kommentar, altså cellekommentarer. Hvis dere går inn i regnearket her, så kan dere jo høyreklikke og så legge til comment, for eksempel, for å skrive inn en kommentar. Men dere kan også gjøre det i Excel. Hvis dere dobbeltklikker på den her nå, så står det comment her i solver. Dere kan faktisk skrive inn at dette her er hva det vi kalte for 29.3, var det vi sa. 29.3, for eksempel. Eller skrive tekst. Da
Nå ser dere det, at neste gang dere nå klikker på den cella der, så står det som comment her, 29.3, hvis dere da vet hva det betyder, altså den der da. Eller dere kan skrive tekst som forklarer hva dette er. Så det kan da være en idé å ha i bakhodet her. Så dette her er da hvordan vi løser et tildelingsproblem av busser, men legg merke til at her har vi nå en binærvariabel for hver ulikt mengdealternativ. Så vi bruker ikke en mengdevariabel her, men vi bruker en binærvariabel som er 1 hvis det er en buss. Vi bruker en binærvariabel som er 1 hvis det er to busser, og så videre. Så vi bruker en binærvariabel for hvert mulig mengdealternativ, og inklusive alternativet 0. Så når vi da har 6 busser, så blir det faktisk 7 sånne binærvariabler. Det blir 0, 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så når vi ikke kan bruke mengden som beslutningsvariabel, så må vi altså bruke mange sånne binærvariabler i stedet for. Da har vi faktisk også gjort unna eksempel 29 om tildeling av busser. Da tror jeg faktisk vi tar pausa nå.